Thank you.
One more time. Thank you.
Følg på, Martin. Nej, ikke.
Skudde direkt. Thank you.
Bra, Lukas! Thank you.
keeper. Ja, Marius! Hei, Marius!
Åh, synd! Kutt i støvla. Thank you.
I! I! Look up!
Thank you.
nå har jeg prøvd til sommeren, det ikke så mye igjen, det mest kjemper bare.